Hei alle sammen. Tema for denne presentasjonen, det er økonomi. Vi vet at mange er spente på hvordan vi tenker å løse den utfordringen som vi fikk fra fylkestinget i desember, når de gjorde et vedtak om at vi skal kutte budsjettet med 1,7%. Men aller først så jeg har lyst til å starte med et lite bakteppe som det kjenner igjen fra presentasjonen som jeg også holdt i fjor. Denne tabellen er nå oppdatert etter vedtaket som fylkestinget gjorde i desember. Den viser utviklingen av rente- og avdragskostnadene våre fra 2020 og ut økonomiplanperioden. Og det tallene viser, det er at Møre og Romsdal fylkeskommunes hovedutfordring, det er at vi har veldig høy gjeld. Den gjelden gjør at vi har høye og voksende renteutgifter, og vi har høye og voksende avdrag. I løpet av perioden fra 2020 til 2027, med mindre vi gjør ytterligere tiltak, så vil rente- og avdragsutgiften vår øke med 500 millioner. Så det er bakteppet i saken. Dette gjør at fylkeskommunen har et stort omstillingsbehov. Så langt så har vi i liten grad tatt konsekvensen av denne økningen i rente- og avdragsutgifter i driftsnivået vårt. Og dette er så store tall at jeg har lyst til å gjenta det jeg har sagt før. Denne omstillingen er umulig å få til uten at det også vil gå utover fylkeskommunens tjenesteproduksjon. Og med dette som bakteppe, så vil jeg snakke litt om den budsjettreduksjonen på 1,7% som fylkestinget gjorde vedtak om i fjor. Og her er utdrag av vedtaket som ble gjort. Her går det fram at i tillegg til de innsparingene som allerede var innarbeid i budsjettet, så vedtok fylkestinget en budsjettreduksjon på 1,7%. Det tilsvarer anslagsvis 90 millioner kroner. I tillegg så gjorde han vedtak om at summen av budsjettreduksjoner skulle gi en samlet effekt i økonomiplanperioden på 150 millioner. I tillegg til det så gjorde han også et vedtak om at vi skulle redusere låneopptaket vårt inneværende år med 250 millioner. I januar så gjorde fylkesutvalget vedtak om hva slags prinsipp vi skal jobbe etter i omstillingsarbeidet vårt. Og der går det fram at vi skal jobbe kunnskapsbasert, vi skal ha en planmessig tilnærming, vi fokuserer på analyse og faktainformasjon. Personalhåndtering som er forsvarlig er viktig for oss. Vi skal forholde oss til gjeldende lov- og avtaleverk, vedtatt politikk, og vi skal sørge for en bred involvering i arbeidet som skjer. Nå har vi fått nye KOSTRA-tall, der kommer vi til å bruke grundig i det videre omstillingsarbeidet som vi skal gjøre. I februar så mottok vi også et brev fra Kommunaldepartementet. I det brevet så går det fram at vedtaket som fylkestinget gjorde med 1,7% rasjonalisering, det er å regne som et ikke fordelt innsparing. Det er ikke i tråd med kommuneloven, men konklusjonen til departementet var likevel at det ikke er grunnlag for å melde fylkeskommunen inn i ROBEK. For at fylkeskommunen skulle ha et budsjett i balanse ved årsskiftet, så valgte fylkeskommunedirektøren å fordele rasjonaliseringskravet på 1,7% flatt på alle områder. Det vi gjør nå, rent teknisk, det er å reversere det flate kuttet, og så legger vi inn det vedtaket som fylkestinget nå fattet i april, med en endelig fordeling av kuttet etter fylkestinget si behandling av saken. Før jeg går videre med fylkeskommunedirektøren sine forslag for å innfri vedtak om 1,7% kutt, så er det behov for å peke på at det nå blir lagt fram tre saker som omhandler økonomi til politisk behandling. Og disse tre sakerne henger sammen. Årsregnskapet, det viser at vi har store budsjettoverskridelser på særlig to områder. Skolene våre har et merforbruk på 53 millioner, og det er vel noen av skolene trenger 4 år for å greie å dekke inn igjen dette.
Her skolene jobbet lenge og godt med ulike tiltak for å ta inn det merforbruket. Disse tiltakene ikke tema i denne presentasjonen. Sett vekk fra det kravet om inndekking av tidligere års merforbruk, så det ikke forslag om å gjennomføre ytterligere driftsreduksjoner for skolene. Det andre området, det samferdselsområdet, med en inntektssvikt på 63 millioner kroner på kollektivfeltet, både buss, båt og ferge. I resultatvurderingssaken så det krav om at dette skal dekkes inn over 4 år. Slik inndekking helt urealistisk, med mindre det samtidig skjer en økning i kollektivtakstene. I budsjettjusteringssaken så det derfor forslag om en slik takstøkning. Og det viktig for meg å understreke at den foreslåtte takstøkningen sannsynligvis ikke tilstrekkelig for at vi skal unngå en inntektssvikt også i 2024. Derfor så forbereder vi nå en større sak om kollektivtakstene, som vi vil legge frem senere i år. Vi har over lang tid hatt et økende gap mellom inntekter og kostnader på kollektivområdet. Da skal jeg gå over til å snakke om de tiltakene som jeg foreslår for å innfri vedtaket om 1,7% driftsreduksjon. Denne tabellen viser oversikt over de innsparingene som fylkeskommunedirektøren selv har fullmakt til å iverksette. Når summen av disse tiltakene må inngå i fylkestinget sitt vedtak nå, så skyldes det at det kun er fylkestinget som har fullmakt til å gjøre endringer i budsjettrammen for det enkelte området. Som det ser, så summen her størst for 2024. Det fordi at vi har lagt inn en del tiltak inneværende år som vi ikke har mulighet til å gjennomføre gjennom hele økonomiplanperioden. Blant annet så gjelder det utsettelse av driftskontrakter på samferdselsområdet. Tiltakene det innebærer mange ulike element, men en stor del jo reduksjon av stillinger på ulike fags- og stabsavdelinger. Det kan dreie seg om så mye som 30 stillinger eller mer, sammenlignet med årsskiftet i fjor. Beskrivelse av tiltakene det ligger i eget vedlegg til denne saken. Da vi over på de tiltakene som må ha et politisk vedtak. Og denne tabellen den viser oversikt over foreslåtte tiltak innenfor det enkelte området. Når det gjelder fellesutgifter og fellesinntekter, så det mindre justeringer som foreslått. Innenfor kompetanseområdet så det største tiltaket knyttet til den reduksjonen som vi har i klassetall etter inntaket eller etter elevsøkingen ble klar tidligere denne måneden. Så det det største tiltaket, men jeg må også si at det knyttet usikkerhet til tallene der, for vi må også opprette nye klasser. Og tallet vil helt naturlig endre seg utover i økonomiplanperioden, avhengig av søkingen. På kulturområdet så det foreslått at den fra 2025 reduserer noe på tildelte driftstilskudd til kunst- og kulturaktører. Tiltaket det må man se i sammenheng med vedtaket i KNF-sak 90-23, der en ønsker å legge opp til færre ordninger, færre driftstilskudd og flere prosjekttilskudd. Samferdsel det største driftsområdet vårt, og det naturlig nok også det området der vi finner tiltakene som har størst økonomisk effekt. De fleste tiltakene her kjent allerede gjennom ulike utredninger og forslag de siste årene.
Og årsaken til at de tiltakene kommer opp igjen nå, er at det fortsatt er de tiltakene som ut fra et faglig ståsted er det som rammer minst, og som samtidig gir en tilstrekkelig økonomisk effekt. Det dreier seg om takstøkning, og da er det utover den takstøkningen som jeg nevnte tidligere, som er nødvendig for å bøte på en vedvarende inntektssvikt, er jo inneværende år. Det dreier seg om justering av rutetilbud og reduksjon av TT-ordning og bestillingstransport. Og mange av tiltakene ble jo grundig utredet i en egen sak til politisk behandling i 2023. Det ligger også et nytt tiltak inne i oversikten her, og det gjelder Hamsundsambandet med virkning fra 2027. Hamsundsambandet er den hurtigbåtruta vår som har det laveste passasjertallet og den høyeste kostnaden per passasjer. Hurtigbåtruten skal nå ut på anbud med unntak av Kystekspressen, med oppstart av en ny periode 1.1.2027. Det er derfor vi nå må vurdere tilbudet. Ny anbudsperiode innebærer også at vi må tilfredsstille kravene til nullutslippsfartøy. Vi vet med sikkerhet at det vil gi oss økte driftskostnader på driftskontrakten vår. Og en videreføring av alle de tre rutene i det aktuelle hurtigbåtanbudet vil innebære kutt i andre deler av tjenesteproduksjonen. Ny anbudsperiode vil også gi oss nye investeringer i kai-infrastruktur, og vi ser også at med mindre justeringer på busstilbudet, så er det fortsatt mulig å gi disse reisende et godt kollektivtransport i området. Det er også et element at fylkeskommunene fikk nytt inntektssystem med virkning fra i år. Det inntektssystemet fanger ikke opp kostnader til drift av hurtigbåttilbud, i motsetning til det gamle inntektssystemet, som i stor grad kompenserte oss for kostnadene til hurtigbåt. Dette her er jo gjort greie for i eget vedlegg til saken, og jeg henviser også til tidligere saker som er behandlet om de ulike tiltakene. I tillegg til dette så har vi et dokument der vi har noen alternative forslag til tiltak, som denne gangen ikke er foreslått av fylkeskommunedirektøren, men som politikerne våre kan kikke på hvis de ønsker å finne alternativ. Gjennom presentasjonen så langt så har jeg sagt mye om hva vi foreslår å kutte i. I saken så ligger det kutt i en del mindre prosjekt og satsinger som The Northwest, regionale energisamarbeid, internasjonale samarbeid og engasjement, blant annet. Jeg har vært opptatt av at vi gjennom dette omstillingsarbeidet må greie å ta vare på utviklingsmusklene våre. Derfor vil jeg også trekke fram tre konkrete områder som jeg advarer mot å kutte i. Det dreier seg om skaperkraft, som er et kontaktpunkt mot næringsliv og andre viktige aktører for å utvikle næringslivet vårt i fylket vårt. Det er by- og tettstedsprogrammet. 14 kommuner fikk støtte gjennom programmet i fjor, og det er også et viktig kontaktpunkt for fylkeskommunen mot kommunene. Det er Møre og Romsdal 2025, som er en paraplybenevnelse for viktige prosjekt, møteplasser og satsinger, som for eksempel nyttårskonferansen og arbeidet vårt med ungt utenforskap. Alt dette er beskrevet mer i vedlegg til saken, så jeg oppfordrer om å kikke der. Og disse tre satsingsområdene er jo også bærebjelken i samarbeidsfylket. Prosjekter er på mange måter navet i det samarbeidet vi skal ha både mot næringsliv, mot kommuner, mot akademia og andre statlige virksomheter her i fylket. Veldig mye vil gå tapt om ikke fylkeskommunen kan påta seg rollen som drivkraft i disse satsingene for utvikling av samfunnet Møre og Romsdal.
Og her får vi veldig god valuta for relativt liten innsats. Med dette så ser vi at summen av innsparinger som foreslått i fylkeskommunens drift nå 90,1 millioner cirka i 2024, og med et økende beløp utover i økonomiplanperioden. Så dette er det vi inviterer fylkestinget nå til å gjøre et vedtak på i fylkestinget i april. Så vil jeg også si litt om investering, for der fikk vi jo en bestilling på å redusere låneopptaket med 250 millioner. Hvis vi da tar hensyn til at investeringene våre får momskompensasjon, så betyr det i praksis at bruttoinvestering må ned med 305 millioner cirka. Det foreslår vi å løse på denne måten. Dette er smått og detaljert, men i all hovedsak så innebærer det her en forskyving av prosjekt som uansett har en forsinkelse i framdriften sin, eller som ikke har bindinger i form av inngåtte kontrakter. Jeg vil knytte kommentar til to av de større prosjektene som forskjøvet på her. Det gjelder Ørsta kompetanse- og kultursenter. Dette er et veldig viktig og stort samarbeidsprosjekt, der vi ser at prosessen frem til byggestart tek lengre tid enn det vi har forutsatt, og investeringsbeløpet er derfor skubbet litt lengre ut i tid. Vi skal nå ha et møte med Ørsta kommune over påske for å sikre at vi har en god framdrift i prosjektet, og at det oppgaven blir løst på en så god måte som mulig. Så er det Todalsfjordsambandet. Med den økonomien som fylkeskommunen har nå, er det lite realistisk å få Todalsfjord-prosjektet oppstartet i løpet av de første 10 årene. Planleggingsarbeidet bør derfor også utsettes til vi kommer nærmere byggestart for prosjektet, slik at den utarbeidede planen blir så god som mulig. I tillegg er det nå klart at reguleringsplankostnadene er doblet fra 30 til 60 millioner kroner. Det er likevel viktig å understreke at prioriteringsrekkefølgen for de store prosjektene den ligger fast. Hva er så situasjonen for økonomien til Møre og Romsdal fylkeskommune ved utgangen av 2023? For å svare på det spørsmålet så kan det være greit å gjøre en sammenligning mot andre fylkeskommuner. Denne oversikten her viser lånegjeld per innbygger i de ulike fylkeskommunene i landet. Det vi ser her er at Møre og Romsdal fylkeskommune ligger desidert høyest når det gjelder lånegjeld per innbygger. Gjennomsnittet for alle fylkeskommuner er i overkant av 17 000, mens vi her i fylket har en lånegjeld per innbygger på 36 000. Når det gjelder netto driftsresultat, så ser vi også at Møre og Romsdal i 2023 hadde det svakeste driftsresultatet av alle fylkeskommunene. I snitt var driftsresultatet til fylkeskommunene 3,9%, og det er nesten identisk med det som er anbefalingen på at fylkeskommunene bør ha et netto driftsresultat på 4%. Men vi har også 0,8% i driftsresultat. Hvis vi ser på disposisjonsfond, så ligger vi her nå lavest av alle fylkeskommunene. I gjennomsnitt så har fylkeskommunene et disposisjonsfond som utgjør 15%, mens Møre og Romsdal nå under 10%. I mange år så har vi hatt stang inn og en skatteinngang som er overrasket positivt flere ganger. Nå er vi inne i en periode med stang ut, og med rask og kraftig renteøkning, uventet økninger i pensjonskostnader, ekstraordinær prisvekst og i større grad ukompenserte kostnader, som opplæringstilbud til ukrainske flyktninger for eksempel, eller omstillinger til lavutslippsfartøy som har gitt Møre og Romsdal store kostnader. Dette viser oss at det er lurt å ha penger på bok for å kunne dekke uforutsette kostnader.
Vi må også være forberedt på at overføringene fra staten ikke kommer til å være like romslig i årene som kommer. Vi vet alle sammen at staten sine kostnader til pensjon og til forsvar øker kraftig i årene som kommer. Jobben med å tilpasse driften vår til den tilgjengelige økonomiske rammen, den jobben må vi gjøre selv. Og vi kommer ikke utenom at vårt driftsnivå må ned. Og i tillegg til det så har vi jo også flere utfordringer knyttet til utvikling i rentesats. Vi vet at inntektssystemet skal evalueres igjen allerede i 2027. Prisvekst, som jeg nevnte, var delvis ufinansiert i 2022. Vi får nye krav om null utslippsfartøy og økte kostnader til det. Vil det være finansiert? Vi har et vedlikeholdsetterslep på fylkesvei som er krevende for oss. Og vi vet at vi har demografiendringer med færre unge i skolene våre, og som en følge av det reduserte rammetilskudd. Og vi vet at klima- og miljøutfordringene også treffer fylkeskommunen. Jeg har nå hatt rollen som fylkeskommunedirektør i litt over et år. Og jeg er blitt kjent med en organisasjon med kunnskapsrike og dyktige medarbeidere. Medarbeidere som hver dag jobber for at vi skal levere gode tjenester til innbyggerne i Møre og Romsdal, og som har høye ambisjoner for sitt fagfelt. Jeg vil anbefale alle sammen å ta en kikk inn i årsrapporten for Møre og Romsdal fylkeskommune for 2023. Du vil kanskje bli både overrasket og imponert over alt det gode arbeidet som fylkeskommunen gjør innenfor en hel rekke ulike fagfelt. Selv om økonomien er stram, og det blir krevende, så er jeg helt overbevist om at vi skal fortsette å levere mange gode tjenester, også i tida fremover.